Kaffepraten i samarbeid med Black Design, vi pynter opp norske hjem. Snåsavann, ren natur. Og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket. I dagens kaffeprat så er vi på Scandic Rock City Hotel i Namsos, der vi skal møte Bosse Iversen, som er keyboardist og trekkspiller i DDE. I tillegg holder på med mye annet spennende som vi skal få høre om. Velkommen hit, Bosse. Takk, takk. Eller Bård Jørgen. Ja, det er valgfritt. Det er veldig få som sier Bård Jørgen etter hvert. Men Bosse, er du sjef, eller? Ja, det er på rønne årene av og til også. På noen arena i hvert fall. Men navnet? Det hung med meg helt siden jeg var 5-6 år, så vidt jeg kan komme på. Og det er egentlig ikke noen grunn til det. Men jeg var sikkert en Bosse da, så ja. Det ble det sånn. Så alle jobber kaller jeg Bosse? Alle gjør det, og det, ja, det responderer på, egentlig. Ja. Ja, du er jo mest kjent som trekkspilleren og keyboardisten i DDE, rett å si det. Ja, det er nok. Men du startet musikken i et annet band, gjorde du ikke? Ja, sånn litt for på ordentlig, så startet jo Bjarne Brunberg, da vi startet med band som heter After Dark. Jeg husker på, vi vet du som er noe jamgammel, for vi får på fest her i Namdalen, vi får After Dark. Ja. jeg var ferdig med militæret, og så var han Bjarne, han var litt kjappere, han gjorde militæret på 6 dager. Så da han var på tur hjem etter å slappe unna der, så ble det hjem, nå starter vi band. For da har vi jo spilt litt i forskjellige, sånn litt mindre kjente orkester rundt omkring da. Jeg er litt i Trondheim og han her i Humannik og ja. Nå skal vi prøve å gjøre det ordentlig, så setter vi i gang. Da var det vi og Edith Flakk, Knut og Lysberg og en par til. Ja. Og det gikk jo på engelsk? Det var engelsk, ja. Noe annet var ikke aktuelt. Ikke aktuelt? Nei. Da var det liksom å spille coverlåta da, så godt som vi fikk det. Da var vi i 84 eller noe sånt da? 84, ja. Ja. Mm. Det holdt opp med frem til? Ja, vi holdt på. Så After Dark var navnet liksom helt frem til 92 da. Ja. Men fra 86 så ble det jo mer eller mindre det bandet som er det vi er i dag. For da kom en, først kom en Eivind Berre, og så kom en Frode Viken med da. Når gikk dere over og spille norsk da? Nei, det var litt sånn gradvis egentlig, for at når Frode ble med så begynte han å komme med en del låter. Mm. Han har vært med i Rollehaug og 14 dager i Prudens. 14 dager i Prudens, ja. Ja. Som vikar. Nei, altså, Frode har jo mye låter. Og da på engelsk, det også. Og så begynte vi å øve inn noen til dem etter hvert. Og spilte dem ut. For å se hvordan folk responderte. Og det gjorde de jo. Så vi hadde han som Rai da, som vi kjenner i dag, det heter for I Believe. Ja. I Believe Too Much. Så det var ikke bare trekspill og mandolin liksom, og nærme oss litt trønde rocken. Vi var jo liksom, det var litt permanent i håret og litt lang hockeysveis, så det var så mye lel å prøve å bli litt mer trønde rockere på tids da. Og så så vi at det her, folk tenkte jo bare veldig. Og så kom det ideen om å kanskje skrive mer på norsk da. For det hadde Frode gjort før også. Og da ble det DDE? Da ble det DDE etter hvert. Og det ble det i 92, ja? Mm-hmm. Og da kom plata ut i første plata i 92? Første plata kom ut på våren i 93. 93. Mm-hmm. Og da hadde dere spillet inn på, var den dere spillet inn på campinghutten i Sørlandet? Ja, vi leide etter hvert to campinghutter og en svær digital opptaker da. Det var en tidlig digital verden her. Så restet vi til Kristiansand og Søgne da. Var der i 14 dager i TV-verket og spilte inn blant annet. Da drømte du ikke om den suksessen det ble? Nei, det gjorde vi ikke. For det var jo, vi hadde jo ingen kontrakt. Men vi hadde liksom fått, etter mye om, men fått litt støtte da. Fra
DU som heter DU, gangen. Ja. Ja. SND etter hvert. Ja. Bjarne Håkon Hansen var sterkt involvert i dere, så da fikk vi faktisk 200 000 i støtte da. Så det var mye styr om, var ikke det? Ja, veldig mye styr. Ja, jeg husker på det. Ja, det var, ja. Liksom, det var sagt at liksom, skulle, liksom, alle som drev musikk skulle komme nå og få støtte. Liksom, det, vi skulle helst lage chatting eller noe sånt, vi skulle få støtte i gangen. Ja. Og ting. Ja. Ja. Men det var liksom vinsjene på Kaja som var gjennombrudet. Ja, ja. Det var jo... det var mye fine sanger på den første plata. Ja. Så mange som vil spille den dag i dag. Kanskje ingen utgivelse spiller så mange sanger av dem som vi må ha med hver gang. Det var Rai Rai, Umulig Mulig, Vinsjan, ja, flere egentlig. Så, det var Vinsjan på Kaja som var på en måte store gjennombruddet. Ja, ja, det var det. Det var en artig historie. En av de første TV-programmene som vi var med på, det var noe som heter På tide med Ole Puss. Jaha. Og han har hørt Vinsjan på Kaja på radioen, han er ute og kjørt bil. Og så spilte de den sangen, og han tok en voldsom tese mot kjørtesvies og satt og hørte på sangen, og tårene trillet sånn, så det var noe av det fineste han hørte på lenge. Så da var vi med i hans program da. Ja. Ja. Og da begynte det å skje ting. Det var litt sånn tregt da, for det første så var ingen som ville gi det ut før Audun Tylden i den gamle ringrev i plattebransjen. Synes at dette var faktisk noe som man hadde tro på, så han ga det ut da i 1990. Og så var det jo fremdeles stort sett, det var jo TV 2 hadde kommet, men det var NRK som liksom var, som hadde makten ennå i TV-ruta. Så vi var med på programmet med Tore Strømøy, en godfot på Loven som var tatt opp på Fremogård på Ler. Ja. Og da gikk det plutselig fra 5.000 til 25.000-30.000 nesten over natta etter vi var med på det programmet. Og da tok det av. Ja. Det var liksom ikke en måte på, i Midt-Norge i hvert fall da. Men første platte, ble det selt mange? Nei, det var ca. 35.000 av den. 35. Ja. For det var, den du selt veldig mye av, det var... Var det toeren, Rai 2, eller? Nei, den var ca. samme. Jaha. Men så... For da var jeg kommet over på Norske Gram, Gunnar Hordvik. Ja. Og så kom han med idé da, etter vi tatt to platter. Nei, den var gitt den best av. Jaha. Eller Stein Torlott liksom, når vi har laget to platter, skulle vi gitt den best av. Ja, den skulle være live i tillegg da. For han har sett det potensialet og det trøkket som var når vi spilte ut da. Så han mener at det måtte vi gjøre. Så vi syntes det var en helt Stein Torlott idé. Men greit. Så i februar 95, så har vi spilt konsert på Bajasso i Trondheim, ja, som var tatt opp på NRK. Og med Svein Gundersen som produsent den gangen allerede. Da spilte vi alle sangene en gang. Svein hadde tatt to på nytt hvert strømmen gikk. Og det var litt pynting etterpå, så ble det det som ble den som het for DD, det beste fra stedet. Ja. Og den har solgt noen 160-70.000. 160-70.000 plater, ja. Så da begynte liksom hele landet å oppdage det. Så kom det Gallikaren, og da vet du hva som skjedde da. Da ble det liksom kaos. Ja. Ja, da var vi betydelig mer bort enn hjem, for å si det sånn. Hvor mange spilljobber har dere da, i året? Nei, da ble det en plass med 150 og 200. Ja. Så, ingen dag da, cirka nå? I år er det vel en med julekonsert og alt en rundt en 60, tenker jeg. Ja, det er jo ikke... Det er jo ikke så veldig mye fri, da. Neida, men det er mest på sommeren, og så er det jo mye for jul, da. Så det, ellers i året så er det jo mulighet for å gjøre andre ting, liksom. Mm. Største oppturen, da, var det når dere ble nå i vinter, eller? Det var bare mange oppturer, men... ja, det var det. Men at dere ble satt pris på å ta en hel bransje og fikk... Ja, hva heter det, prisen? Ja, det er årets hederspris. Hedersprisen, ja. Ja. Mm. Ja. Ja, det... Det er nok på, i hvert fall på en måte et høydepunkt det, altså. Mm. Det var jo det var ordentlig fint gjort, da. Det må jeg si av NRK, måten de gjorde det på når Bjørn Skagestad kommer ut og begynner å lese Vinsjan på Kaja. Ja, da kjenner jeg liksom. Det er ganske heftig. Mm. Det er så mange oppturer. Dere har jo hatt
Jeg husker på at dere hadde et prosjekt som skulle fylle Spektrum. Dere var, ja. Var 10-årsjubileet, vet ikke jeg? Stemmer det. Ja, og nesten utsalt med en gang. Ja, det ble stappfullt det, ja. Ja. Vi var første norske bandene som sang på norsk, som hadde egen konsert i Spektrum. Ja. Ja. Er det ikke noen store planer nå med det, eller? Ja, vi har det. Dere har det? Ja, vi har det. Ja. Er det noe vi kan si, eller? Ja, vi jobber med et spennende juleprosjekt. Ok. Mm. Neste år. Så jula i år, da? Nei, jula i år blir ganske som vanlig med julekonserter i Trondheim og en del plasser, da. Så jula 2020 er vi snakket om, da? Ja, da kommer det til å skje en noe. Ok, så det blir glede seg. Ja, ja. Tror jeg. Ja. Sånn... Hvis vi snakker om deg, da, liksom, jeg vet jo at du er et sånn favorittband, ikke? Det er litt sånn overraskende så på en del til oss da, når du... Ja. Bosse Iversens et favorittband, det er... Det er Svenningvars. Svenningvars, ja. Og det arrangerte du konsert med her i Namsos i, ja. Tidligere år. Gjorde det. Ja. Det ble en litt dyr gave til meg selv, men jeg gjorde det her i Trondheim, da, så det ble ikke så gærlig, men det var... Ja, det har vært et favorittband for meg, som på ordentlig, i hvert fall i 20 år. Hvorfor det? Det handler om låtene, da, selvfølgelig, og historie. Så Svenningvar startet i 1956 i Värmland, altså oppe i Karlstad. Ja. Og de var jo den største popstjerne i Sverige på 60 og deler av 70-tallet. Og så er det en litt sånn halvmørk periode som danseband, sånn typisk danseband i en del år. Også fra 94, så bestemte de at nå må vi gjøre noe. Ja. Og da fikk de en del kjente svenske låtskrivere til å skrive ny musikk for seg. Og ble jeg opptatt på Hultsfredsfestivalen i Sverige, som var veldig ikke Svenningvars land, liksom. Og fikk en voldsom sånn kultstempel da, i Sverige. Og en kjempeopptur. Og med masse fine låter. De har en låtskatt som er helt unik i Norden i hvert fall. Ja. Så det, alle kjenner jo Frøken Freken og Jeg ringer på fredag og alt det gamle. Og så veldig mye av de nye låtene, som også er helt fantastisk bra. De har en låt som heter For så mange mil, så mange år. Som er, ja, kanskje finne å sange deg litt. Beste låter du vet om? Ja, det er bortimot det, altså. Utenom det er? Ja. Neida. Den står veldig høyt, altså. Ja. Den gjør det. Så, og de har liksom jobbet sånn som vi har gjort, da. Vi har holdt på lenger. Vært ute og spilt til folk bor. Kjenner jeg litt igjen til dem? Ja, vi har gjort det. Vi har spilt med dem også. Ja. Vi har blitt nede på Momarken i 2000. Da var Sven-Erik Magnusson og Ingvar Karlsson, da, som er de toene som var igjen fra starten. De var lammet oss en hel dag. Vi satt i kjelleren under scenen på Momarken og øvd. Og spilte vi fremførte et potpourri da, med Sven Ingvars og DDE-låt. Da. Det var en av dine store dager. Ja, det var veldig bra. Når du arrangerte dette nå i... konsertet med ham, så gjorde du gjennom eget firma, som du sier. Ja. For du driver jo med noe business på siden, og det er jo bare å spille i DD. Ja. Ja. Og det er kanskje det du bruker mest, og tiden din utom, da, rekner jeg med. Ja. Da driver du et selskap som heter Matra. Ja. Og det, ja, du kan jo se ikke selv hva du kjelper på, men det er event og... Ja, det er egentlig blant annet alle typer event, da, som er... Ja, det er jo ikke så mye med konserter, men litt sånne spesialgreier. Og så er det veldig mye for næringslivet, som går på kurs og konferanser, der vi gjerne leverer alt fra altså teknikk, foredragsholder og artister. Ja, jeg står for hele pakken, gjerne. Og det er firmaer fra hele landet, forstått, som er kunde? Ja, det er egentlig det, altså. Ja. Ja. Så går litt tilbake til det det er. Hvem er det som er rotkoppen i det? Da? Ja, vi hadde jo altså Frode, som dessverre ikke blant oss lenger. Han var liksom kunstneren, da. Ja. Ikke rotkoppen, men han var veldig nøye på en del ting, Frode. Men så var han veldig litt rotkoppen, men det var en ting, da. Ja, Unnesmann, hvem er det som held ihop?
Nei, jeg altså, hadde jo ansvaret for det i 15 år, som si, manager og drev hele butikken fra 99, når vi liksom bestemte oss for å begynne å ta over den biten selv. Så da jeg jo litt ordensmann, det noe å legge skjul på det. Litt petimeter enn Bjarne, vi driver å terge meg stadig vekk. Alt ligger liksom i system, samme hvor jeg hen. Og litt sånn oppøver jo, tror jeg. Og det, jeg liker jo det da, liker å ha litt orden på ting. Hvem som er den som er vanskelig å få på morgenen, da? Ja, det kan være meg, det også. Ja. Den som er tidligast opp, sånn, ja? Bjarne er jo veldig tidlig opp, da. Ok. Det har jeg ikke trodd. Nei, men det er han, når det kommer mailer sånn 0447 og sånn, da vet jeg at det er fra Bjarne. Det er fra Bjarne? Ja. Da har han våknet og begynt å tenke på noe. Hvem er den største spilloppmakeren, da? Det var jo Frode, vet du. Det var det, ja. Han var, det er ingen jeg flirer så mye med, og samtidig ble så sint på, som en Frode, for han var som hele spektret. Han var en, ja, en fantastisk person, helt ærlig. Så kunne, men han hadde jo sin meninger, da. Så vi kunne jo altså uenige at vi, det var jo full krig, vet du, mange ganger. Jeg mener, jeg tenker ikke ordet, men presten sa vel noe sånt i kirka, at vi trengte ikke å be det første dagene etter Frode sin bortgang, for at han var opptatt, for han har fått en ny diskusjonspartner i meg. Det stemmer. Det var ganske bra ordrett til det. Og det, da ble det jo både applaus og latter i kirka, altså. Så det var utrolig bra poengtert, synes jeg. Så det, han var jo sånn. Og det var den mest ærlige, kanskje en av de mest ærlige personene jeg vet om. For det var aldri tvil om hva Frode mente. Og han la aldri noe bånd på seg for å ikke si fra om det. Og det, noen kunne det være litt vanskelig selvfølgelig for omgivelsene, men sånn var det nå. Og han var jo kreativ i kraften i det her bandet, og, ja. Som jeg forstått det. Men kommer det ny musikk? Ja, det har jo nettopp kommet en sang. Ja. Som vi, i det taket når Frode ble ordentlig dårlig, og etter hvert død, da, så holdt jeg på å jobbe med de to låta som vi nå etter litt om en har spilt inn og gjort ferdig. Så de ene har kommet inn, en som heter for La det gro. Mm. Så kommer det inn til noe som heter for Hun har tatt av ta og tatt av til tu. Ja vel. En gang til. Hun har tatt av ta og tatt av til tu. Ah, ja. Det handler om Vi mannfolk har jo ofte sånn favoritt-t-skjort. Ja. Vi er på konsert med en favorittartist i en skjort som vi har vasket og passet på i 20 år. Vi egentlig begynner å bli skikkelig lærvått, men den skal ikke kastes. Nei. Og henge opp på døren. Så det handler om en kar som hadde en sånn skjort da. Ja. Og plutselig en dag så hadde kjæringa bare tatt skjorta og tatt av til tu. Ja. Det er jo noen typisk Frode å catche av en sånn greie, da. Ja. Så det er en artig sang. Så den har vi med på årets set, da. Mm. Og så fikk dere med sønnen videre. Ja. Så da er litt sånn Odin med videre, da. Ja, det er det. Men Daniel er jo, det er jo mye viken i han, jo. Mm. Ja, og innen at dere har spillet med Sven Ingvars, dere kunne spille med Anna Svenska, da. Ja, tenker på en dame. En dame, ja. Ja. Det gjorde vi en hel sommer. Ikke det gikk egentlig det? Det var jo, veldig artig sommer da, det må jeg si. Vi gjorde det lamme to andre karer som heter Trond Myhre og Trond Li. Ja. I kompaniskap så laget vi folkefesten da. Som skulle bli en sånn årlig turné da. Forbrødring med Sverige og Norge liksom. Og vi gjorde det i 2005, for da var det jo 100 år siden unionsoppløsninga. Ja. Det var ikke måte på hvor vi dro i vei, vet du. Så da hadde vi 30 konserter på 50 dager. Fra Kristiansand i sør til Harstad i nord. Og rest rundt med 60-70 personer og 7-8 trailere. Så kom det litt for lite folk da. Ja. Ja. Så det ble ikke noe økonomisk suksess. Men det var i hvert fall for meg som hadde mye av ansvaret for det praktiske i opplegget, så var det jo aldri lært så mye av noe som vi gjorde den sommeren, altså. Det var lærerikt. Og Carola som var med, da. Ja. Hun er jo interessant, da, med.
Han måtte se på det. Ja. Hun jo... Ja, hun lever litt annen mening også, ja. Hun var ikke helt det, det. Nei, hun er jo veldig hyggelig, altså, men det virker som hun lever på en litt annen planet enn oss, da. Så det er opptatt av litt annen ting enn oss. Andere. Men det var artig, da. Det var fantastisk. Bra sommer, og vi kjørte rundt i en svær buss, alle som var med, og eget band, norsk band som var med henne, og ja, så vi, det var mye episoder. Ja. Helt til slutt tenkte jeg, for jeg las litt om deg når jeg skulle forberede meg til dette, og da kom det frem at du egentlig så er du elektroingeniør. Ja. Det visste jeg ikke. Nei. Det tror jeg kanskje ikke er så mange som vet heller. Men du brukte det i utdanningen nå? Ja, jeg jobbet, hadde jo bare ordentlig arbeid i 12-13 år, ja. Så jeg var ferdig utdannet i 82, det var knapt 20 år. Så jeg jobbet, første jobben hadde som ingeniør var på gamle Stento radiofabrikk i Trondheim. Okay. Han som laget Stentofon, ja. Sånne intercom-system, vet du. Så jeg jobbet med, det var bare en par år, så jeg jobbet med medisinsk teknikk. Både på det som heter Regionssykehuset, St. Olav, og på sykehuset i Namsos etter hvert. Så det frem til 96. Og da ringte det året liksom, det tok fullstendig av med DDE. Ja. Og da var jeg liksom... Kom hjem en dag, og spørste at jeg skulle reise hjem i morgen, men jeg har ikke spurt ennå, for at det liksom gikk etter det. Så vi satt oppe i Målstad, Fossen Camping, hvis jeg er på turné, så ringte han sjefen min her og sa at nå han... Han gjorde alt han kunne for, liksom, for at jeg skulle få det til å gå opp. Men da hadde sjefen hans igjen skjønt at jeg var jo aldri på arbeid. Nei. Så lurer på meg hva jeg tenkte egentlig. Så da fikk jeg sjansen å ta ut et års permisjon. Og det hyggelig ennå? Ja, det er i hvert fall så... Nei, jeg har ikke... Det ble litt lenger? Det ble litt lenger, ja. Så jeg sluttet da. Ja. Det blir som Sven-Erik Magnusson fortalte... Da jeg var 16 år, ja. Jeg jobbet på bruket i Slottsbroen, som heter det, der de vokste opp. Han gikk opp til direktøren da, på bruket. Da jeg var 16 år, og sa at nå vil jeg slutte. Ja. Og så sa direktøren, nei, det må du ikke. Du tar tjenesteledigt, sa han. Ja. Så han sa det nå i senest, like før død. Ja, tjenesteledig enda. Ja. Sånn, helt til slutt da, ja. Hvis du skal verde ut EIDDE-låt, og da trenger det ikke være den som er mest populær rundt folk, sånn, men den, du synes egentlig det er den beste dere har gjort da. Mm-hmm. Det er egentlig to låter som enda er ikke så veldig kjent, jeg heter for Steg. Ja. Fin låt som handler om unger som vokser opp og skal ut av regjeret. Og... Veldig fin låt i seg. Og så jeg går ikke til å komme utenom vindsjøen på gøya. Det gjør han, og jeg skjønner sikkert spilt den 3-4000 ganger. Mm. Hver gang. Når jeg begynner med introen der, så kjenner jeg liksom litt i kroppen. Altså. Og forventningen til publikum, ja. Kanskje? For det er sikkert mange som har hørt den mange ganger, men folk blir litt sånn, det går litt sånn sukk gjennom publikum når den kommer, altså. Så det er utrolig flott, sånn fantastisk tekst og helt tatt, ja. Det er sånn jeg bare, sånn, kanskje litt opplagt, så er nok den som står aller største, det sterkeste. Tusen takk for praten på seg. Like måte. Og lykke til videre både med DDE og Eventpyra. Takk for det. Kaffepraten i samarbeid med Black Design. Vi pynter opp norske hjem. Snåsavann. Ren natur. Og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket.